Livkillinga, det trenger vi jo alle for å få nye, flotte mjølkegeit. Det at det har god plass, kan leike og ha det kjekt, det liker killinga. Jeg har for eksempel en ball, sånn at jeg kan hoppe og danse og leike med. Jeg har noe jeg kan klatre på, sånn at jeg er i aktivitet. Det elsker de. Og så gir jeg frisk, flott turfor. Så det får i gang magen, og at det skaper tørt og godt klima. Killingene liker seg jo gjerne der det litt trangt, at det har noe å ligge innåt. Så jeg har litt grinda, litt lause ting, sånn at det kan legge seg innåt og lage seg et slags rede når de skal slappe tå. Det å kanskje ha et hjørne som de kan legge seg i, det liker jeg. Livkillinger, de må få bli størst mulig før de skal bli geita. Så jeg har fri tilgang på kraftfôr. Formen lam vår er det jeg bruker. Og da kan jeg ete av det de makter.